offshore. En av de mange fordelene med å jobbe offshore er alle de interessante menneskene du treffer. Du skal få treffe en av de nå, og han tar begrepet spenning til et helt annet nivå enn det vi er fortrolige med. Og jeg skal få gleden av å oppleve dette på nært hold. Han jeg skal treffe heter Frode Johannessen fra Voss, basehopper og fire ganger verdensmester. Og akkurat nå holder Frode på å forberede seg til sesongens første hopp. Da er det bare å komme seg opp til Loen, en 9-10 timers kjøretur fra Stavanger. Velkommen til Loen. Det er her dagens begivenheter skal skje. Nærmere bestemt der oppe, 1111 meter. Jeg kjenner det i magen bare å kikke opp, jeg. La oss gå og finne Frode. Jeg tror han er full gang med å gjøre klar til dagens første hopp. Når jeg var 16 år, så var det en kompis av meg som jeg ble kjent med. Han kom og ringte på døra til fatteren. Han var jo sjømann, så han hadde jo en sånn her, var det 16 eller 8 millimeter framviser, sånn som så gikk på store ruller. Så jeg satt jo liksom og delvis hørte på samtalen da, for han lurte på om han kunne få låne han, for han skulle kjøre farsavkurs. Så skulle han vise film til disse elevene da. Og da vet du, våkner jeg farsavkurs. Så jeg sprang ut og lurte på om jeg kunne få være med og bare som se på da. Så jeg ble jo så tent, jeg vet ikke, så jeg sprang jo hjem igjen når jeg fikk se videoen av. Og da viste de en gammel video fra El Capitan og sånn. Hadde ingenting med kurs å gjøre også. Det var jo etter jeg hadde sett liksom gutta slengtes ut fra fly, og det var jo bra greie det. Men når jeg så gutta hoppe ut fra El Capitan i Statene, så var det liksom bare... Da fant jeg min greie. Det skal jeg gjøre. Hvor mange år har du holdt på med dette nå da? Nå blir det vel, skal jeg se, 82, 37 år og sånn. Jeg har ikke helt vet å slutte da. Det er det i hvert fall folk spør meg om jeg ikke skal slutte snart. Men hvorfor skal jeg slutte med noe en liker? Og noe som gjør at livsstilen din er helt topp året rundt. Ja. Det eneste er anklene mine, da har jeg plaget meg litt. Den her krasjen jeg hadde i 98. Oi, har du hatt deg en krasj, ja? Ja. Du ser jo alle fine arer her. Så oi, den foten er avstivet. Jeg har ikke da leddet der, og det leddet der er en sånn halvveis gående da. Ja. Jeg har jo alltid vært interessert i mer mot det ekstreme da. Egosentriske sporter.
Det har vært min greie da. Jeg reiste opp i Elsen og hoppet den uten at noen visste. For da var det liksom starten på basemannen. Ditt første basehopp, det var fra Trollveggen? Ja. I helse. Hvor gammel var du da ble? Da var jeg vel 20. Men det var et annet tid der, så kunne ikke jeg også spørre hvem som helst om basehopping. Og det fantes jo ikke baseutstyr heller. Så det jeg brukte var jo min vanlige fallskjerm da. Det er ikke akkurat mest kurant utstyret, men det var ikke noe å oppleve. Og suget var så stort for å hoppe i vegg, så jeg la det stort til da. Det var ikke helt etter sikkerhetsregler og sånn da, men det gikk jo bra da. Så jeg trente jo, jeg husker jeg stod og trente på kjøkkengolvet, hoppet ned og opp fra en kjøkkensol og ned, trente på exit. For jeg visste jo da at det er to forskjellige ting å hoppe ut i et fly som flyr fremover, enn å stå på en kant og hoppe ut i null vind, liksom. Ja. Så jeg tenkte på det her badmintonball-prinsippet, sant? Den detter jo ned med den røde tuten hele tiden. Så jeg ville ha tyngdepunktet på magen, og så presset som faen. Og det gikk jo fint som faen. Jeg tømlet ikke, og exiten gikk bra, og jeg hadde så rett frem, liksom. Og datt ned langs veggen her og marsjet litt ut, trakk skjerm og bar til høyre makter da, at skjermen åpnet og helst rett frem. Og det gikk bra. Så da var jeg egentlig fornøyd med det da, og da var jeg så smart at jeg ventet til det kom egnet utstyr til det da. Og så opp igjen våre da, så har jeg da funnet min greie. Jeg har en lista, en sikkerhetsliste, sant? Så jeg bruker på jobb og greier, så repeterer den hver gang, samme den dag i dag, sant? 37 år etterpå, eller den går og tenker på, sant? Så hvis en situasjon oppstår, så slipper jeg å tenke, for det kan ikke du, det går fort, og det er mye som kan gå galt. Ja. Og så må du vite hva som går galt, og så må du handle deretter. Og det har jo funket til nå, da, så ja. Jeg har gjort noe rett. Jeg har jo da mistet over 150 kompiser opp igjennom tiden da. I det her. Så det er jo mange av dere som ikke skjønner hvorfor i helvete jeg holder på enda. Men det er jo det som jeg sa til deg tidligere, altså. Dette greiene med det, det er jo en livsstil, og det gjør meg så mye i selve livet. Pluss at jeg stoler på utstyret mitt, og jeg stoler på meg selv 100%. Ja. Så for meg så ser ikke jeg på det her som dødsdom da. Det er jo klart det er farlig, jeg er respektfull og alt. Men jeg gjør i hvert fall alt jeg kan for å overleve hver på. Ja. Men jeg skjønner jo godt at folk da som er ikke sånn som meg da. Eller sånn som vi er. At de ser litt sånn rart på oss. Og hva i helvete, hvorfor hopper du fra et fly som flyr? Og i helvete at du hopper fra en kant, liksom. Det er respekt for det, altså, men de må prøve å skjønne også. Ja. Vi er ikke noen selvmordskandidater. Vi er genuint interesserte og like suger på livet. Ja. Det å nullstille seg, ja. Når du står på kanten, så nullstiller du alt. Ja. Det er ingenting annet i hele verden som forstyrrer det. Det er du og det som skjer der. Ja. Det er liksom, uansett hva du har av problemer hjemme, eller på jobb, eller hva det er for noe, det finnes ikke i hodet ditt, da. Så det er liksom en sånn, kanskje rømme litt fra virkeligheten, ja, greier, da. Ja. Og så er det noe av en mestringsfølelse, og så er det lett, så er det noe jævla gøy. Ja. Are you sure?
Ja, dette var kjekt! Ja, dette var kjekt! Ja, dette var jækla kjekt! Dette var jævlig kjekt, dette grisen! Takk for at jeg har fått vært flue på veggen i 3 dager! Ingen problem, det var bare hyggelig! Det var supergøy! Ja, det var kjekt for meg også! Hvis noen skulle begynne med dette, hva vil det være naturlig til å begynne med? Å hoppe fallskjerm masse, ja, okay. Før jeg begynner å hoppe base. Og gjerne ikke starte med fallskjerm i trollveggen. Nei, det er jo bashopping. Ja. Så gå kurset, hoppe masse og bli trygg på deg selv. Og ha respekt for det du gjør. Og har du lyst da å hoppe base, snakk med meg. Dina, takk skal du ha, Frode. Takk skal jeg. Og det var det. Hvis du fortsatt ikke vet hva du skal finne på i sommer, kom til Loen og opplev Frode og gutterne i fritt fall. Og jeg anbefaler Loen på det sterkeste. Vanvittig flotte plass. Så da er det bare for meg å komme meg videre og se om jeg finner noe annet å filme. Vi snakkes! Kjenner du her. Bare hold inn. Kjenner du til meg. Bare stole på meg. Stole på meg. Så kjenner du ned på hit. Patten er med. Der ja. Der ja. Sånn. Så heller du. Og så kan du se ut om. Kan du se.